Dette er meg. Jeg heter Cecilie og er 24 år, og jeg er single. Og det vil jeg fortsette å være. For å unngå å få seg kjæreste, så finnes det faktisk ulike teknikker man kan bruke. Og selv om gutter alltid vil ha kjæreste, så er det noen ting de faktisk ikke liker. Hvis jeg blir forelsket av en dame, og hun oppfører seg mer mandig enn meg, da hadde jeg nok tenkt meg om tre ganger, tror jeg. Og så hater jeg når jenter skal hjelpe meg med å løfte ting. Dulte og tøyse og holde opp døra for meg og drive og spandere og sånn, det blir bare helt feil. Leave it to the boys. Du kan få lov til å være dame, og tenne duftlys. Jeg driter jenter, sånn er det bare. Punktum. Unntatt Celine Dion, hun bryr jeg meg om. Alle gutta i kollektivet vil bli sammen med meg. Og Seb, han er veldig på. Altså. Hva er det du ser på? Ikke nå igjen, Sebastian. Sitter jeg og prøver. Og sitter jeg her og skal se på TV, og så kommer han og har lyst til å se på film. Han skal kose. Kose og se på film. Det er det beste gutte vet. Er det fett om jeg spiller litt FIFA, eller er det viktig? Bare... Skjønner jeg med det. Er det greit, eller? Noe gutter ikke liker, det er å være sammen med maskuline damer. Og Seb kommer snart, og nå skal jeg behandle han som en dame. Og greia her er jo at Seb tror at vi skal på date. Jo. Hei. Jo. Det er ikke sånn. Det er litt kult å gjøre litt sånn. Liksom skulle ønske vi var litt mer sånn. Hva skjer? Nei, ikke mye. Bare kult å henge med kompisen min, ikke sant? Seb. Seb. Sebster. Ja, jeg har egentlig bare lyst på noe sånn lett, noe baguette-greier eller sånn. Slanker du deg, eller? Skal bare ha noe lett. Kopp te til. Sess virker veldig rar i dag. Du kan egentlig bare bestille hva du vil, liksom. Det er et fett, jeg spanderer. Nei, du trenger ikke det. Nei, men jeg spanderer, ikke sant? Jeg tjener mer penger enn deg, og så er det normalt kanskje at jeg tar litt styring av det. Men er det liksom noe spes du ville prate med meg om, eller siden vi ikke kunne spise lunsj? Nei, er det ikke bare koselig at vi henger her, da? Altså, det må jo gå an at vi bare sitter og snakker om kule ting, ikke sant? Du og jeg. Ja. Med damer og bil, vet du. Det er jo helt kaos. Litt noe TV-spill i det siste, eller? Ja. Er det omgjøre for en å være mann, eller hva er greia? Ja, ah, men... Du gjør ikke noe det, det er jo bare vann. Du får vann på maten. Hæ, blir du sint? Nei, jeg... Synes du er søt når du er sint, ja? Nå er Seb på do, og jeg tror dette går veldig bra. Nå har jeg oppført meg som en gutt, og jeg ser at han begynner å bli irritert. Så nå tror jeg har han akkurat der jeg vil ha han, liksom. Jeg tror han begynner å revurdere at han er forelsket i meg. Jeg er ikke forelsket, Seb. Hvorfor spør du noe? Yes, damene først. Hvor er du skal nå til kollektivet? Jeg skal ikke bli med deg hjemme nå, Seb. Du bor i kollektivet du også. Ja, jeg er sikker i hvert fall. Vi ses da. Fremdeles forelsket, vet du. Jeg vet ikke om dette fungerte, men jeg føler at jeg foreløpig har sluppet unna. Nå er det uansett ikke Seb som er den som er mest hodestups forelsket. Det er heller de tre andre gutta jeg må jobbe litt med.